Fortell hva biler dere har kjøpt dere. Vi har kjøpt oss en BMW E46. Kan jeg få slå opp resten? Jeg har ikke peiling. Ja, men det er jo ikke viktig. Vi søkte finn.no etter BMW med manuell gir, og vi hadde egentlig ikke noe større krav enn det. Og da reiste vi til Førde og hentet et glansbilde av en bil. Vi har brukt kanskje 1500-2000 kroner på den nå, for å få hånd på de siste tingene, og så er vi egentlig klar. Og så har vi sveist bakakslingen. Ja, fortell hvorfor det. Sånn at begge bakhjulet går samme hastighet rundt. Sånn at vi ikke kjører rundt på isen og spinner med ene hjulet. Rett og slett. Ok, har dere lang erfaring med dette? Har dere vært på isbanen før? Jeg har ikke vært med. Han som er med og eier bil, han har gjort det før. Dekk der har han som er med på bil, har dekk fra før. Så da var det å finne felger som passer til de dekkene. Sånn at det blir lapp i dekk. Så det, ja. Dere har jo begge bakgrunnen fra motorsport. Fortell litt om det. Jeg har en sønn som kjører for Andreas Bakkerud sitt juniorteam i go-kart. Og han Andreas er med på bilen, han har kjørt go-kart selv. Og har to unger som kjører selv nå. Ja, han er jo ganske god, ikke det? Han som passer. Nei, han er regjerende Norgesmester i KZ. Så, ja. Han er ment. Ja, jeg skjønte det. Men han blir så høy på seg selv, så kan ikke. Da vet du det, kjære sier han.